jeg halte vi skulle bergast mot kuan. Alt slag av kuan. Vi skal ikke finne noen nekkar kuan. Og nekkar valdsmisnuslu av ivervalden. Det har vært seg landstyre, det har vært seg dømsvald, det har vært seg alt vald. Badna, vernd og ditten og datten. Det er kuar. Det er for ytla av folket. Det er slett ikke rattvurst. Og det er særlig at ta i vinstre hall, Nosshødd, sier det akkurat som her har vært fra meg, og smuja lauer, så det eurat voises lauer. Socialistiskar, marxistiskar, freudistiskar, darwinistiskar, fanansaktiga lauer. Jeg sier det akkurat som det Og til ringe smakker etter av mun, og til ikke logikker ut av mun, og det sier ikke amen. Det sier ikke, det er ikke samsvær ved hjärsta og en rattvoisen, godlig menneske. Slett ikke. Det er bort, det er meningsløst, kommunistisk. Og det gjør ikke inn at du personlige fralse. Det er ting som du er herre iver du sjálfur. Hva du gjørst inn at du negna heime. Og anna tøylukt. Kvossi ui du vilt oppela tutt avkom kjemur ongin darwinistiskun, freudistiskun, knokkrøytun, devils impregneravun, svarstun hjärsta vi. Jeg drømte kuan i natt. Jeg drømte at det var i Korea. Og jeg var inne i en stadion, og her var folk her ved kua, men så var det akkurat blivet lost. Det var akkurat blivet lost, og de dødde ikke. De visste ikke hvordan de skulle, altså det var blivet lost utfruja, altså, og jeg visste hvordan det var hent, det var årsak av en krutje. Men de dødde ikke å være fri. Og de hadde ilt i hjertan. Og jeg stod på en til søgnammer her, en koreanere. Han hadde ilt. Og det var altså størst allmektig stadion. Jeg vet ikke. Jeg vet at hva det hendte i Korea, Sør-Korea ble utfria, Nord-Korea herdeist og kom under et kommunistisk styre. Her som stjøtnaren vil en godur, krever tilbya. Og de er fullstendig blinda i her. Hvordan heldur du de heva det her? De heva det ikke godt. Hvordan heva mennesker da, hvis det er grunnleggjande god givnu fralsene vera tidsin fra døymon, så får de ilt og det vil virkelig kua i. Og det har en knuiv i hjertan. Og det var det som jeg sa av menneskene, det er ilt, jeg også at det var veldig, nå er det utfri jeg, og jeg er klemmen den her som stod her, han dødde ikke å klemme meg. Han dødde ikke å åpne seg opp, og han er ilt, han er bare så ilt. Ordentlig, jeg sa det av noen, og så hadde ansikten av dem som var her, de hadde ilt i salen, ilt i hjertan. Det er det som javna var politikkur framløyer i sørste enda. Og framsøknar politikkur. Og alt annet lorst. Det er satanist. Han som øyda.
Allt som avnoktar god og vil setta seg i stegen kan komma smøylande og lyfrande vid gaun lyfton og kanska insføre anker ting som ikke utla være gau, men slipper til å seta seg av makterna og støyra og innføre alt sutt, så føler du nekka, her nekka gale her rukkar ikke ratt. Jeg bare kommet høy med at pakka tver bøyblir. Og så ferdig til arbeidsaktor, så sendte jeg seg her sted nere i aposthusene. Og så videre flott akkurat her nu her som jeg arbeider, og så knappt jeg legger og skip, sier at her, dette verjeskipet? Nei, det større enn det. Nummer 75, det danska verjeskipet, det ikke 175. Her bare 75. Så ikke hva flagg. Vi snakka, særnakka nekka flagg, har neggflagg. Jo, vi sa Stars and Stripes her. Ja. Nå ja. Så hugsa jeg at her, hvordan hei det nå være? Hvis vi vet var hertigen av Russland, eller Korea, eller Iran. Hvordan det være? Det har ikke vært godt. Jeg skal ikke rausa Amerika opp med skudgjene til test sinter og negvar og ræveligar. Tog at grunden er tann at menneskjan ikke fullkommen. Men her nekka som ligger til grundar og i amerikanske stjøtnarskipanene til at her The Declaration of Independence og alt det her. Det som ble skrivet i 1676 eller når det var. We the people og alt det her. Det stender i her at all people have certain unalienable rights. Öll mennesker hava avvis aufrarenelig rettende. Unalienable. Det kunne ikke frarennast. Og de skapt i Guds mynd, og de skulle hava avvis fralser. Talefralse grundleggjande. At taka talefralse fra mennesken, det ber ikke til. Mennesker kunne hugsa hva de vilja. Og hugsa det hva de vilja, ja, så må de kunne si og skriva hva de vilja. Det kan stå ikke i Russland. Jeg har hugsa sinter. Altså, negv i Russland nesten friere enn Amerika, men Amerika høyast alt. Det friere, det bedre, selv om Amerika korrupt, særlig at de demokratene større. Men det moner og en lande som djevor troar fralse, og en lande som ikke djevor til, og en lande som setter til i fangsel fyrir at sier nekka som stjøtnen ikke damer, og bygger en lande som ikke gjør til. Her grundleggjande moner og til det som snakker om til avvis ting, til avvis fralser, som vi aldri skulle finne okkur oi at vi rand fra okkur. Forstilla der hvis nu landet lovgav at det var ikke lov til å tøye bøyblene. At det var bare at han autoriserer, som i Kina. Du vil sette fast hvis du ikke brukar til å autorisere av bøyblene. Og landsens myndelager har sett seg å pervertere og ronkt vers som tar ikke damer. Det ikke troarfralse. Det det som hender til kommunisme og sosialisme og anna lorst, slipper av mat, skulle vi aldri finne noe i.
Til helvetes vi LGBT. Til helvetes vi LGBT. Til helvetes vi LGBT. Hvor sier du så? Det systematiseravur, organiseravur, indoktrinerande tremanskapur. Bibelen sier til synd og ta verda alt tøy. Og hei at Apache slapp jeg sitte langur og lovgivi og alt det der, så hadde det først inn at du taler 8 år med okkara religion anus. Sitt 8 år med anus, så vil du sette fastur. Anus til afførningen. Ta i 2 menn færa saman og spela tøyrer i tjun, ta ta fananskapur. Ta kan tala skojtja hva kvørsi kvært. Om du bæra gnuppen til satanisko helvetes gråner. Det helvetes pakk. Takk og lov for at de trøtlen som ikke ble attervalgt. Takk og lov for de satans trøtlene som heldur valgt å fære attervinneløyve. Du kallar dette Apache Kristian ta. Devils impregnerar lost endar. Det hva det er jo. Sosialisma kommunisma leit til tvillingsbodgen tja kommunismo. Og sosialisma hever til at hun skal skipa alt, og alt skal nu gjøre lauer inn av tøyt privatliv. Ikke bare av synder, men omgant nok. Kjenner omgant grønser. Omgant grønser. Etis inn og at og kjenslan av døy er til at ja, til jeg vet ikke hvordan man kjennast, men jeg kan huske meg det. Kjenslan er nekka som å være misnuttur. Jeg har ikke vært misnuttur, men jeg vet ikke hvordan det ta folk kommer inn at et heim og skulle øydas for å komme og hjelpe, og det gjør det bare slett ikke. Og du vil ikke søtje så borstene. Og sier du til at det er borst, så vil det bare nyskriva. Ja, det vil nyskriva. Så kommer vi bare tro i stedet for neste fyr. Og så kommer vi til atter, og atter, og atter, og atter, og atter, og ditten og datten. Til helvetes vi janar og flotjenon, til helvetes vi tjevals flotjenon, og nere laksta helvete vi framsøkt. Jeg møter det kun at vi er jævnstidla vi en avvisan herrendan
politikere Nordalia og i Korea. Nordalia og i Korea. Ja. Det er samme ideologi. Og i Kina, at det er allt detta kommunistiska det var falschen i här. Nej. Jag säger bara nej. Ja. Så att ja. Jag kommer att välja skip in Runavik där. Amerikanskt. Ja. Vi er ikke her sett. Vi vil ikke det vil ikke gjøre dere. Nei. Det er det.